bestillingen til Skjærhallen. Så skal vi snart ha båten hjem på kjøkken. En del av de tauene her har vært festet i flere måneder, siden oktober vel, og da er det veldig greit at vi brukte pålestikk på dem. Den måten her å begynne på gjør at så lenge det er belastning på tauet, så får du den ikke opp, men når du tar vekk belastningen, så er det veldig lett å få opp, i motsetning til veldig mange andre knuter som når de har hatt belastning i lang tid, blir nesten umulig å få opp. Pålestikk er viktig å kunne. Det kan vi lage en egen runde om, med veldig mange av dere kan det selvfølgelig. Men noen er velkommen til å lære. Vi gjør det på Koster. Minn meg på det. Hjertelig velkommen, nå stikker vi til sjøs. Jeg skal ta de midtre fortøyningene først, så tar Lilian akter og jeg foran. Trøsteren er på, alt går, og ser bra ut. Hvis jeg skulle snuble og falle og slå meg, så ville jo alltid båten stoppe et eller annet sted, men jeg ville jo kunne dette i vannet og være bevisstløs og glemme å svømme. Har jeg lært av blant andre. Da får vi rumpa litt ut ved å svinge hardt til babord og legge styrbordmotor i bak. Og så for at ikke vi skal gå inn til den utstikkeren bak, så går vi da i fri og tar babordmotor fremover, mens vi svinger alt vi har til styrbord. Da går rumpa fra bak og vi kan bakke rett ut. For nå er det god plass der. Nå er det bare å gå rett bakover. Tusen takk for i vinter, Skjærhallen Gjestehavn. Det har vært ordentlig fint å ligge på plass A12. Jeg håper og tror at vi skal tilbake hit neste vinter. Ja, men nå er det pinsen da. Ja, vi skal ut i pinsen for all del. Men nå er det sommersesong. Vinterhavnoppholdet er over. I dag tar vi ikke samme ruta som vi gjorde forrige uke. Da gikk vi gjennom Herfølgegangen. Nå går vi ut og kjører motsatt av det vi gjorde hjem på søndag. Det er den korteste. Det er alltid kortest med rett strekk. Marching to the beat of my own drum, freestyle every cloud away. I'ma take it all just as it comes, making up the mess. Det er servering på gang. Nå er det servering, nå er det bobler, Andersen. Så deilig. Ja. Vi er i ferd med å krysse, det har vel kanskje akkurat passert grensebøya. Så nå er vi over i Sverige, Tjänarö. Det er ganske klart i dag, så vi kan se Østfold. Og der kommer Koster som bader i sol. Det var godt. Tusen takk. Der inne er Kostersundet, Nordkoster, Sydkoster, Bettnet, som har vokst seg større med årene. Litt begrenset med plass der. Gjestehavn inne i sundet, veldig fint. Lang flyttebrygge og noen båser. Og så er det dit vi skal. Økenes. Foreløpig ikke noe kontakt. Fenderen er ute, så hun er på jobb. Da vet vi det i hvert fall. Det er veldig mange fine steder å ankomme med egen båt. Vi har et veldig nært forhold til Koster og får den der gode
avslappende følelsen hver gang vi kommer hit, som om vi skal være sammen med en veldig gammel, veldig god venn, som bare har gitt oss gleder. På skuldersesongen, før og etter sommeren, så Koster fantastisk. Det fint på sommeren også, men da det veldig mye mennesker her, altså. Da det ikke gitt at man kan komme med teen og få plass. Da det mange andre som nyter det. Der du jo! Jeg prøver å ringe deg. Hei, sveis. Hei. I dag må kaptein Andersen flytte noe diesel fra reservetanken over på dagtankene, for nå har det gått hele vinteren med dieselvarmer og 2 turer. Så da vi snart på reservetanken. Jeg har lagt ut den ene fenderen, så den foran der må ut. Lurer på hvor vi får plass i dag, ja? Ja. Er du der, eller? Jeg klar. Jeg også klar. Du også klar? Alltid klar, jeg. Ja. Født klar. Født klar. Okidoki. Da tar vi 90 grader her. Det var litt grønt foran der, så jeg vil helst ikke. Sånn, da har vi riktig kurs mot innseilingen til Korshamn, Ekenes havn. Jeg har egentlig aldri satt meg inn i det, men jeg tror stedet heter Ekenes, og så Korshamn selve havna på innsiden den innerste moloen. Litt mer behagelig vær i dag å ankomme enn forrige uke. Så nydelig, da. Ja. Nå det helt påskefølelse. Jeg husker ikke i farta hvor langt bak vi var, men Velkommen til Koster. Velkommen til Koster, Lili. Takk. Velkommen du også. Takk. I veldig kjent strøk. Det hyggelig det å ligge ved siden av Oddfellow 2. Da skrur vi av, eller hva det de sier? Vi tar ned dieselseilet. Har du sett på makan? Solen skinner. Nå det helt vår. Påske nærmest. Her på Koster. Jeg tror jeg har tatt på meg for mye. Hei. Det jo liker jo ikke å fryse. Nei. Men nå det så mye bedre i været enn det har vært på mange måneder. Er du klar for å vise oss Koster? Nå vi på Sydkoster. Og her det bilvei. Det det ikke så mye av på Nordkoster. Så jeg tenkte vi kunne leie sykler. Ja. Jeg tenkte vi skulle ta en tur til Kyrkosund, som en fin, nærmest uthavn. Det jo ikke uthavn, for det jo brygger der. Men det kan det jo være i uthavn. Det vel et definisjonsspørsmål. Men
Kyrkåsund er et fint sted å besøke, det skal vi gjøre. Og så tenkte jeg vi også skulle sykle innom Brevik. Ja, vi viser frem litt. Så ser man de forskjellige alternativene. Nå skjer det. Nå er vi på 2 hjul. Lili, happy? Det er ikke sykler du får kjøpt i butikken i dag. Jeg føler at man egentlig betaler det sykkelen er verdt for en leie. Ja da, 425 kroner, eller 450 var det vel. Svenske for 2 sykler. Men så var vi den første kunden hans i år da. Så han har stått der en uke allerede. Det er dårlig timebetalt. Men man ser de er ikke dyre på bruktmarkedet. Green lime, you know I'm chasing sunlight to get me wasted on ya. Got me wasted on ya. Ice cream, my brain is freezing. Keep waving and now I'm sinking under. Can you take me under? Give a look and I'm gone like a breeze when the heat is rising. Knock me off my feet. I don't know what you've done to me, but I know you taste like summer, and that's all I need to love you. Midnight energy feels so good when you're kissing me, 'cause I know you taste like summer, and that's all I need to love you. I couldn't help but walking away. Hold on, the wave I'm riding, crash into you beside it, coming. Can we keep it coming? Hey, hey, breathe in, we're going higher. Nå er vi i Brevik havn. En havn som har ligget her siden 1936. Det begynte så smått å planlegges litt et par-tre år tidligere. Da var det et par karer som eide dette området, og han ene ba om 250 kroner, og han andre sa du skal få det gratis. Så løste det seg da, og han mest gavmilde av dem fikk 170 kroner for moroa si. Og så ble det Brevik havn. Arbeidet ble startet i 1941, og i 1949 så fikk de strøm hit, og i 1956 så fikk de løftekran. Og så ble det verksted på slutten av 80-tallet, og så i 2001 så ble det bygd ny småbåtbrygge som er der borte hvor Lili er på vei nå. Sånn så det ut før. Det var nok litt mer liv her og litt flere fastboende, tenker jeg. Der ute i det fjerne så ser vi det som vel er Sveriges vestligste fyr. Og vi har beveget oss inn i skjærgården på utsiden Sydkoster, og det er fullt mulig. Men du skal lese kart. Det er grømsete. I know. Jeg sitter foran mange ganger, jeg. Ja, Har sett litt i vannet. Ja. Ja, det Her har det vært en tur. Ja, Ja. Brevik. Nå er vi ute på veien igjen, vært gjennom krysset vårt, og er på vei mot Kyrkåsund. Kyrkåsund var stengt. Nå skulle du si, hva, har du vært der allerede? Jeg har ikke fått vært der ennå.
Da vi hadde Princess 460, så følte vi ikke helt for å gå helt inn i bassenget her. Jeg vet ikke helt, nå kunne jeg tenkt meg å lagt meg der med Thean. Men vi endte som regel opp her ute. Tyngdepunktet her da, og så bøv den inn foran her, for her er det ganske dypt så vidt jeg husker. Ja, stemmer det. Fram mot der var det, ja. Det var nettopp det vi måtte passe på. Takk for stunden på benken. Det var veldig deilig. Det var godt i sola nå. Det er vårhjemdøgn i dag. Er det ikke det? Jo, klokka er 15:46 i dag, så... Hva var det nå da? 15... Ja, nå var den 43. 15:43, ja. Ja. Om 3 minutter. Ja, Det var flaks vel. da er det bare igjen den. Ja. I teorien så betyr jo det at natt og dag er like lange. Det er 2 dager siden natt og dag var like lang her hos oss. For det varierer jo litt. Men Det jeg skulle si, det var at selv om det er det, så er det bare mars, og det er fortsatt litt kyligt Ja. ute ved sjøen. ja, Men deilig da. det er nok ikke mer enn 4 grader i lufta. 5. Og så blåser det. Kaldt. Men dette er altså Kyrkosund. Anbefales, synes jeg. Det er veldig fint her. La deg ikke påvirke av at det er tomt for båter her nå, for når det blir sesong så er det knokkfullt. Og når vi ser på kartet av Sydkoster her nå, Lili, så er det Eknes hvor vi har båten, så er det Brevik hvor vi var først, og så er det Kyrkosund hvor vi er nå. Det er den obligatoriske ruta på sykkel. Så er det veldig mange vandringsstier eller leder hvor det ikke er lov å sykle, som kan gå mer langs kysten enn det sykkelveien gjør. Så er det jo en kjempestor, fin strand her. Ja, Kilesand er det den heter, der kjørte vi forbi sted. Ja. Anbefales hvis man ønsker strandlivet. Veldig fin om morgenen og formiddagen, for den er jo østvendt. Og så er det Sundet, som vi også kan sykle til, men det tror jeg ikke vi gjør i dag. Nei, der har vi også vært tidligere. Ja, hvis du ser på den episoden som står på skjermen nå, så kan du bli med til Sundet og se hvordan det er der. Men ta det etter at du har sett ferdig denne episoden. Vil du ha blomst i båten? Nei, jeg vil ikke det. Hva er det som er feil med å ha påskeliljer i båten i påsken? Nei, det skal vi nok ha. Takk. Det var bare det jeg ville vite. Yes. Nå skal vi en veldig viktig vei som dere må kunne alle sammen, nemlig til en av Skandinavias triveligste puber. Bokhandlerens. Gule svibler. Ja, så må vi ha i båten ute. Å, det kanskje blir fint. Vi skulle stå sånn jordete og fælt i båten. Nei, jeg skal nok finne ut av det på en måte. Tror du jeg må ha dem med inn? Ja. Ok. Nå er det viktig å ta riktig vei, altså. I Bergdalen på Sydkoster. Her kan man bo, og man kan spise og drikke på bokhandlerens pub. Yes, det kler jo deg veldig godt. Ja, jeg trives alltid her.
bra med det. Ja, takk, samme med deg også. Ja, nå har vi bare gledet oss litt til å komme hit til deg. Se her, bokhandleren har selvfølgelig drinkmenyen i en bok. Kid, I'd like to tell you something. Once you hear it, there's no stopping impressed. Dette er det ikke noe galt med, Lili. Nei, fredag på Skjærholmen. Ja, Sol. Blikk stille nesten. veldig, Deilig. veldig fint, og ingenting spesielt fore. Vi har ikke noe å gjøre med den, Nei, vi har ikke det. men Det står her. Husk å åpne i motorrom. ja. Vet du hva, jeg er litt lei at vi alltid har sånne lapper overalt. Husk det, husk det. Jeg skjønner det. Ja, finnes det noe å gjøre med det? Det er klart det finnes noe å gjøre med det. Hei, Per Lillengen. Hei, hei, hei. Hei sann. Du har en løsning. Ja, jeg har jo et system som heter Kveile, hvor en av funksjonene blant annet er sjekklister. Ja. Og for deres del nå så er det jo før tur. Ja. Her kan du legge inn hva du skal gjøre før du skal ut på båttur. Ferdig med den og den. Ja. Så kan du gå gjennom det du skal gjøre gjennom båten før du er klar, og så kan du fullføre sjekklista. Og her kan vi da legge inn, åpne i motorrom, åpne i gulvet hos Sofie, sjekke alle ovner og frostvakter før vi kjører, og sjekke at alle gulvplater ligger riktig. Yes, det kan du. Dette er noe jeg skal bruke. Bak gode ideer, Per, så står det ofte et selvopplevd behov. Absolutt. Er det det vi snakker om her? Absolutt. Ja. Hvorfor startet du å lage kveile? Det var i motorrommet på seilbåten min, hvor jeg tenkte at her gjør vi litt for mye arbeid for å ikke kunne dokumentere det til nestemann som skal ta over båten med selgeren. Ja. Så finnes det en god løsning for å gjøre vedlikeholdsdokumentasjon, var egentlig sånn det startet. Ja, ok. Og det gjorde det ikke. Nei. Så da tenkte jeg at da må vi lage det selv. Og det ble Kveile, Ja. rett og slett. Og dette er altså ikke en app, det er ikke en bok, det er en plattform. Ja, det er rett og slett et sted som holder styr på båten. Både med dokumentasjon, sjekklister, du kan dele vedlikeholdsrapporter ved salg. Du har artikler som gir deg gode tips til for eksempel vedlikehold på båten din, hvordan du skal gjøre vårpussen, hva du skal gjøre før opplag og så videre. Og så i tillegg så har vi jo en kostnadsoversikt på alt du har gjort. Åh, perfekt, Hans Christian. Dette er noe for deg, eller kanskje egentlig for meg. Fordi at det kjøpes inn, både i stort og smått. Ja, det gjør jo det. Det er greit å Men- vite hva vi ender på til slutt, da. Jeg vil jo egentlig ikke at alt syns. Det er akkurat det, og det er jo faktisk noen som har testet systemet som har spurt om det finnes en koneknapp. Ja, gjør det det? Skjule det aller verste tallet, men det er ikke det enda. Nei. Du har i hvert fall full oversikt over hva du har gjort i år, og denne måneden hvis man vil det, og hva du har gjort totalt sett. Ja. Jeg likte jo veldig godt sjekklistene. Må bare ta det, for at en ting er jo sjekklister i forkant av en tur, og så er det jo faktisk det å huske å gjøre akkurat det samme når du har lagt til, og skal gå ifra båten. Og noen ganger så glemmer man jo å skru av dieselvarmere, glemmer å sette på strøm, men hva vet jeg? Hva tenker du? Er det liksom grunnen til? Ja, litt. Jeg kjenner meg jo veldig igjen i akkurat det med dieselvarmer. For det er jo egentlig grunnen til at jeg tenkte at det må da være lett å kunne ha en sjekkliste på hva man skal gjøre når man drar fra båten. Så man har litt ro i sjela når man kommer hjem. Hvor langt unna var du da du huska at den sto på? 3 timer. Ja, ikke sant? Så jeg har en båt i Fredrikstad, bor på Lillehammer, og når jeg kom til Lillehammer, så kom jeg på at Webastoen står på. Ja. Og da hadde jeg sluppet det med en sjekkliste her. Lager systemet et forslag til deg? Absolutt. Vi har full oversikt over hva slags båt du har, for det har du registrert når du legger inn båten i systemet. Og da vet systemet hva slags båt du har, så når man da trykker på for eksempel en sjekkliste, da, som i dette tilfellet ville vært etter tur, som Webastoen skal skru seg på, Ja. så får man muligheten til å lage automatisk. Da går systemet og henter hva slags båt du har, og bruker det til å lage forslag. Så kan du selvfølgelig også legge til egne punkter.
Men dette er et forslag, en 10-12 punkter, som er normalt for båten din. Da. Bra. Vi har jo en perm Ja. som med veldig mye dokumentasjon står. Hvordan er det? Kan den puttes inn der? Ja, det er jo hele tanken starta jo med det. Hvordan kan jeg dokumentere akkurat dette her, som ligger kanskje blir litt mugget og vått i et eller annet skott et eller annet sted. Så det kan du fint putte inn her. Hver gang du gjør et vedlikehold, så kan man på en veldig enkel måte dokumentere hva du har gjort, både med kvittering og med bilder. Superenkelt. Registrere vedlikehold. Så deilig at det bare er sånn der trykk, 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 skrive litt, lagre. Ja, og hele tanken er altså at dette skal være veldig enkelt. Du skal ikke være noe dataingeniør for å kunne bruke dette systemet. Det skal være forståelig og brukervennlig. Men jeg har et spørsmål. Ja. Må man ha hele dokumentasjonen fra A til Å liggende foran seg på bordet før man begynner for å få noe nytte av systemet? Nei, det trenger du ikke. Det kan du ta etter hvert, men når du begynner å bruke det, hvis man begynner å legge inn fortløpende da, fra man tar i bruk dette her, så kan man heller kose seg litt når man kommer hjem til PC-en for eksempel på kontoret, og legge inn tidligere utført vedlikehold for å bygge opp en fullstendig vedlikeholdslogg. Ja, men nå sitter du her med en iPad, men det betyr at jeg også kan gjøre det på laptopen eller maskinen hjemme? Det finnes også en versjon til vanlig PC eller Mac, som kanskje er lettere å skrive. Dette er tanken at du skal bruke det litt i båten med sjekklister. Men dette er ting man veldig fort glemmer. Både hvor mye penger man har brukt, og hvor mye jobb man har lagt ned. Ja. Kan man spørre systemet i ettertid når skiftet jeg olje sist? Ja, det kan du. Der har vi for det første har vi en egen oversikt over alle kostnader på både drivstoff, hvis man har lagt inn det. Man har på gjestehavner og andre ting. Og man har på vedlikeholdet som er utført. Så her har man kostnadsoversikt. Men i tillegg så har man jo muligheten til å snakke med en liten chatbot som har full oversikt. Snakk med båten din, ja. Snakk med båten din. Den har full oversikt over når du var sist på tur, hvem du var på tur med hvis du har lagt inn det. Når hadde du den lengste tur? Når skal jeg bytte olje neste gang? Hvor mye brukte jeg på vedlikehold i fjor, hvis man vil vite det? Men kan man sette opp alarm også? Så nå må du snart gjøre det eller det eller det? Ja, det gjør du egentlig like enkelt på å registrere vedlikehold, planlegge et vedlikehold, legger inn hva du vil gjøre, og når du vil gjøre det. Og så sier systemet ifra når man nærmer seg, så man aldri glemmer noe, rett og slett. Ja, jeg synes jo den SOS-nøden også er litt viktig å få med. Da. Det er jo sånn som kvinner tenker på. Hva betyr det egentlig? Da får du bare holde roen til karhjelp, og så står det litt her, kan du velge da, ikke sant? Men mail på VHF kanal 16, og da får man opp hva posisjonen din er. Og dette er jo å prøve å lese dette i en stresset situasjon, det jeg klarte ikke. Og da får du, for det som er clouet er at du får den her, Mayday, så henter den båtnavnet ditt, og så får du en tekst du kan lese opp. På radio får du opp fonetisk alfabet på båten. Dette er jo helt... Så utrolig mye bra informasjon. Hvis jeg skal selge båten, kan jeg bare trykke på en knapp da, så kommer liksom hele dokumentasjonen ut? Ja, det kan du. Da har vi en egen rapportfunksjon, hvor du trykker på ny rapport. Velger når du vil ha rapporten fra. Her i dette tilfellet, så på den båten her, så er det fra 15. mai 2022. For det er første gangen man la inn noe i systemet. Generere rapport. Her får du da en profesjonell rapport med alt som er gjort med båten. Med kvitteringer. Bytte olje. Ja, det her er jo gull. Og ikke bare det. Ikke meningen å høres ut som en knivselger. Men du kan også laste den ned som PDF. Du har en som er interessert i båten din. Trykker du last ned PDF, så lagres PDF-en på PC-en din med alle kvitteringer og bilder og alt. Akkurat sånn som man ser ut her. Sånn at du kan sende den til en potensiell kjøper. Og ikke bare det, men du har jo også muligheten til å dele denne rapporten på internett. Sånn at andre som er interessert i båten kan se den uten at de har vært i kontakt med deg. Da har vi en del offentlig rapport som plukker bort kvitteringer og alt annet som er litt sånn personvernsensitivt. Og da får man et bilde som kan deles sammen med Finn-annonsen, sammen med de andre bildene av båten. Der er det en QR-kode og en kort, liten nettadresse som går til en offentlig rapport
hvor de ser bilder og hva du har gjort, og på akkurat samme måte, men minus sensitiv info. Jeg er jo litt opptatt av hva dette her koster. Det er 79 kroner i måneden. Du har 30 dager hvor du kan prøve det, og så er det 79 kroner i måneden. Det er that's it, ikke noe, hverken mer eller mindre. Og da har du tilgang til hele systemet, alle funksjoner. Og så er det jo en rabattkode til alle som ser på til sjøs. Ja. Og det er Lilly og HC20. Og så har du da først 30 dager hvor du kan teste systemet, og så har du 3 måneder med 20% på 79 kroner i måneden. Det er lett å forstå at det systemet her tar seg av veldig mange områder innenfor båtbruken og båtlivet ditt, og vi rekker ikke å gå gjennom alle. Det kan du sjekke ut på kveile.no. Men Per, helt på tampen, er det noe punkt du veldig gjerne vil ha med? Ja, det er 2 ting, og det ene er værvarsling. For når du legger inn båten din, så legger du inn hvor han pleier å ligge. Og da kan du også sette når du vil ha varslinger på for eksempel vindretning, hvor mange sekundmeter det skal blåse før du får varsel, snø og regn. Spørs litt hvor du bor. Og i tillegg så har vi en kontrollmodul hvor du kan legge inn redningsflåter, redningsvester og annet sikkerhetsutstyr som må gås over eller sendes på service. Det ligger også inne, eller kan du legge inn og få beskjed når det trengs. Og da får du også det på mail og i appen, som du gjør på alle andre ting du får varslinger på. Jeg gjentar det jeg sa innledningsvis. Ja, dette her må vi komme i gang med. Ja, helt enig. Og så blir det så lett for meg når du sier, kan du stikke innom og kjøpe det og det? Ja. Aner jo ikke hva jeg skal kjøpe. Og da kan jeg bare gå inn på appen min, og så ser jeg hva slags type av de forskjellige tingene du ber meg kjøpe. Ja. For du kan også dele da med noen andre som benytter båten din. Så de får tilgang til å logge drivstofffylling, dokumentasjon, eller bare vil bruke sjekklistene. På vegne av båtfolket, Per, tusen takk for innsatsen. Bare hyggelig. Håper vi ses i sommer. Ja, hva gjør man ikke når seilet har kilt seg? Fin utsikt da. Og ikke minst sol. Nå var det gjort. Det var veldig, veldig hyggelig. Skal vi, er det mørkt ute? Ja, nå er det mørkt, så nå må vi sykle i mørket. Sykle i mørket. Ja. Vi får sette på noen telefoner eller et eller annet. Ja, vi får til det. Så koselig her. Anbefales virkelig. Ja, det gjør det. Bokhandleren. Der står den, bokhandleren. Could I like to tell you something? Once you hear it, there's no stopping impressed. Vi kom i lyset, og vi gikk i mørket. Det har ikke noe med ølen å gjøre. Dette skal gå bra. Åh! Fytte søren, så kaldt! Henger blomstene dine med? De henger veldig skjevt nå. Sånn. Takk for lånet kostesykkelen. Anbefales. Takk for turen. Perfekt måte å tilbringe en fredag ettermiddag mellom klokka, var det? 14:30? Nei, 14 og 19. Deilig. Ja. Nå er det båtkos. Og i morgen er det nye opplevelser, så det er bare å henge med da. Nå blir det tikka masala. Det kommer til å bli godt, men det er jo ikke noe ekstraordinært. Så vi runder av nå. Ja. Ses i morgen.